Nå skal vi lage pasta di manzo. Det her er faktisk helt sjukt. Begynn med å skjære løk. Jeg liker å fjerne det ytterste, litt grønne laget. Det finnes mange måter å skjære løk på, men den skal i hvert fall finhakkes. Dette er en måte å gjøre det på, som egentlig kanskje er den mest vanlige. Ellers er det måten til Marco Pierre White, hvor man tar av et par lag av løken, og så skjærer man de nesten i strimler, og deretter skjærer over. Så får du skikkelig finhakka løk. Men den metoden tar altfor lang tid for meg, ass. Riv et par fedd hvitløk. Jeg hater å kutte hvitløk, derfor river jeg den hver gang. Salte pastavannet godt. Det skal være saltet som havet, sier de. Her bruker jeg en litt ru tagliatellepasta, som vil gjøre at sausen fester seg enda bedre. Jeg passer på å ikke koke i altfor mye vann, siden jeg skal ta vare på litt av pastavannet og bruke det som stivelse i sausen senere. Da vil du ha det så konsentrert som mulig. Kok pastaen al dente, altså ikke helt gjennomkokt. Så tar jeg vare på ca. 1 dl pastavannet. Her har jeg en entrecôte som jeg har saltet et par timer i forveien. Ideelt sett så burde den ha ligget på en rist i kjøleskapet over natta for å naturlig tørke. Jeg har surret en hyssing rundt for å holde biffen så samlet som mulig. Det gjør den også tykkere og mer jevn når jeg skal steke den. Så skal vi varme opp en stekepanne på medium høy varme. Nå skal jeg ha litt klarnet smør, eller du kan bruke olje. Det gjør at jeg kan steke biffen i smør helt fra starten av uten at det smøret svir seg, fordi melkeproteinet er fjernet fra smøret. Det er utrolig enkelt å lage ditt eget klarnet smør. Bare smelt usaltet smør på medium lav varme, og fjern skummet som samler seg på toppen. That's it. La smør eller oljen bli god og varm før du har i biffen. Trykk biffen godt ned så hele siden er i kontakt med stekepanna for en jevnere stekeskorpe. Legg gjerne på noe vekt om du ikke vil få oljesprut på deg underveis. Og nå skal vi snu biffen hvert 30. sekund. De fleste tenker at ja, bare stek den lenge på én side, så snur du, og så steker du den lenge på den andre siden, og da er du ferdig. Snu biffen hvert 30. sekund. Da rekker ikke innsiden av biffen å bli gjennomstekt før vi får en god stekeskorpe. Så fortsett å snu den hvert 30. sekund, men pass på å ha et steketermometer tilgjengelig. Jeg bruker en Thermapen 1, den funker veldig bra, viser raskt temperaturen. Ta biffen ut når den har en kjernetemp på omtrent 52 grader. Der drar jeg hyssingen fordi biffen begynte å krølle seg. Bare se hvor bra stekeskorpe jeg har fått i her. Og jeg hadde ikke latt biffen tørke i kjøleskapet engang. Dette har blitt min go-to-metode for å få til den beste stekeskorpen på raskest mulig måte. Ha løk og hvitløk oppi samme panna, sammen med omtrent 1 dl hvitvin. Jeg bruker en billig chablis her, det trenger ikke å være noe dyrt. Så får vi deglazet bunnen av panna, så det kan være med å sette ekstra smak på seg. Koke et par minutter, så har vi omtrent 1 dl melk og 1,5 dl kremfløte. La det småkoke et minutt. Pass på å ikke koke for lenge, da kan sausen skille seg, siden det er såpass mye fett i den. Så skal vi ha en hel klump blåmuggost. Noen synes sikkert det er for mye, men jeg er ikke en av dem. Men hvis du vil ha litt mindre, så gjør du bare det. Litt premen, eller pepper som rare folk kaller det. La det smelte helt og småkoke på medium lav varme et par minutter. Så har vi pastaen og blander godt. Og så har vi en skvett av pastavannet. Du skulle tro det kom til å vanne ut sausen, men det hjelper den med å tykne og holde den kremete. Nå er biffen hvilt, og du kan skjære den i tynne skiver. Skjærer du den med en gang, vil den bli kald ved servering. Ha pasta i en dyp tallerken, legg på biffen, ordne litt, og rive over parmesan, ekstra premen, og litt timian for å være fin på det. Og der har du den. Jeg må faktisk skryte av meg selv og si at denne biffen her ble helt perfekt stekt. Så er det bare å hive innpå. Jeg har faktisk aldri spist denne retten før. Nå er jeg spent. Bon appétit. Er du gal? Er du fucking gal?